I Danmark har Folketinget vedtatt en lov som blant annet forbyr brenning av Koranen og andre hellige skrifter. Den såkalte Koranloven gjør det straffbart å behandle vesentlige religiøse skrifter utilbørlig, som det heter. Under debatten i Folketinget ble regjeringen beskyldt for å gi etter for totalitære krefter, men ingen representanter fra de fire regjeringspartiene tok ordet før avstemningen.